Da vi i en ny bolk hvor vi skal se litt på Israel i det profetiske lys. Vi vet at dette folket, dette landet og byen Jerusalem taler Bibelen veldig mye om. Hva er det som er spesielt med jødene? Hva er spesielt med folket, med jødefolket og med landet Israel og med byen Jerusalem? Jo, dette folket, dette landet og denne byen, hovedstaden i Israel, har Gud knyttet så mange rike løfter til i sitt ord. Det som gjør Israel og jødene veldig spesielle, det er løftene Gud har gitt i Bibelen. Og når det gjelder Gammeltestamentet, så er det en jødisk bok. Nytestamentet er tvers igjennom jødisk. Vi vet at den første kristne menighet, vi leser i Apostlenes gjerninger, bestod av jøder. Og vi vet også at Fader vår, det er en jødisk bønn. Halleluja, det er jo et jødisk ord som kommer fra ordet juda, som er en avledning av ordet jøde. Når det gjelder da Israel, så har det vært kamp om dette landet og dette folket opp igjennom historien. Men det som er godt å vite, det er det at det står igjen og igjen, og det står faktisk talt 3000 ganger i Gammeltestamentet, så sier Herren, Israels Gud. En av grunnene til at dette folket, dette landet og byen Jerusalem har vært så utsett og hatt sånne press i alle år, det er fordi at Herren har tatt ut folket, landet og byen Jerusalem. Det er planer Gud har, både med folket og med landet. I 3. Mosebok, i det 25. kapittel og vers 23, så sier Gud, «Meg hører landet til». Det er Guds land. Og så sier han så interessant i 5. Mosebok 11:12, «Det er et land som Herren din Gud bærer omsorg for. Alltid hviler Herren din Guds øyne på det, fra årets begynnelse til årets ende». Tenk å ha slike løfter. Dette folket har fått mange rike løfter som vi skal se litt mer på. Jødene, de sier selv, som et tre ikke kan leve uten røtter, feste dypt ned i jorden, så kan vi, det jødiske folket, ikke leve uten vår forbindelse til Israels land. Folket og landet hører sammen. Og det som er interessant med dette, det er, vi skal se litt på historien. De siste 100 år så har det vært kamp når det gjelder landet. Og hvis vi ser nå på plansjen her, så ser vi Israel i dag er omgitt av 22 arabiske, muslimske stater. Og hvis vi trekker pendelen litt videre, så kommer vi til alle disse Istan-statene med Kazakhstan, vi har Afghanistan og Pakistan. Og når vi trekker og ser den grønne linja her, så er alt dette islam-dominert. Og så ligger Israel midt inne som det lille demokratiet med denne store trykket fra den arabiske, muslimske verden. Hvor var det alt begynte? Det er jo viktig å være klar over. Det har vært en begynnelse. En begynnelse for dette folket. Og da må vi gå til 1. Mosebok, i det 12. kapittel. Der har vi løfter som Gud gav til Abraham. Og de løfter Gud ga til Abraham, de var løfter som han knyttet et veldig perspektiv til. For han sier, Abraham, du skal dra opp bort ifra landet ditt, ifra folket ditt og ifra slekta di. Og så skal du dra til det landet som jeg vil vise deg. Og det var et løfte som Gud konkret ga til Abraham. Og så sier han, jeg skal gjøre deg til et stort folk. Og så vil jeg velsigne deg, og så skal jeg gjøre ditt navn stort. Og så sier han mer, og du skal bli en velsignelse.
Og så sier han i det 3. verset, jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og den som forbanner deg, vil jeg forbanne. Hvis du nå ser på plansjen her, så vil du legge merke til, Gud kommer og kaller Abraham ut fra byen Ur, som ligger helt syd i dagens Irak. Abraham følger langs elven Eufrat, denne store elva som er over 2800 km lang, og så kommer han opp til Karan. Og fra Karan, etter faren var død, så går da ferden videre ned, og han kommer ned da til Sikem, her vi har Allon Moré. Og det var her Gud talte til Abraham, og så sier han, når han står der i Sikem, oppe i Allon Moré, at når du løfter blikket, Abraham, fra stedet du står, så høyt, så vidt, så bredt, alt dette skal jeg gi deg. I den arabiske verden så er det i dag over 300 millioner. Og disse 300 millioner arabere, de har også fått løfter. Men det er ikke bare disse 300 millioner arabere, men 1,2 eller nærmere 1,3, til sammen 1,6 milliarder muslimer i dag over hele verden sier Abraham er vår stamfar, og det er rett ut ifra Ismael. 12-14 millioner jøder sier Abraham er vår stamfar, og det er rett ut ifra Isak. 2,5 milliard kristne kan si, det er ikke alle som ser det, men kan si Abraham er vår åndelige stamfar, og det kan de si ut ifra Galaterbrevet, som sier, så blir det den som har tro, velsignet med den troende Abraham. Jeg vil gjøre ditt navn stort, og du skal bli til et stort folk, og det ser vi i dag. Abraham og hans navn har blitt stort. Og så sier han i vers 3, jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og den som forbanner deg, vil jeg forbanne. Nå, ifra grunnteksten så står det egentlig, den som velsigner deg skal jeg velsigne, og den som taler ille om deg skal det gå ille. Vi vet det er mange som taler ille i dag om jødene, om landet og folket, og da skal det gå ille. Hvis vi ser nå på plansjene, skal jeg vise deg hva som har skjedd de siste knappe 100 årene. Du vet, Israel fikk løfte om land av 52 nasjoner i 1920, Folkeforbundet, som gikk inn for å gi Israel det området her. Men hva skjedde? Det var jo England som hadde mandatområdet, og mye interessant er det å trekke fram der fra general Allenby, når han inntok land etter land der nede i Midtøsten. Men 2 år etterpå så gir Storbritannia bort 77% og oppretter Transjordania. Og gir da Abdullah, denne lederen som ble innsatt i Jordan, mandatet over dette. Om ikke det var nok, året etterpå så gir de vekk en god del oppe på Golan til det franske Palestina-mandatet. Og hvis vi da går videre, så kommer vi fram da til 1947. Og i 1947 så har vi den berømmelige avstemningen i FN i slutten av november i 47. Det du ser her med gult, det var det jødene skulle få. Alt det som er med brunt, det skulle araberne ha. Og så er det kanskje ikke så godt å få det fram på skjermen, men Jerusalem ligger her, og den er tegnet med blått. Den skulle være internasjonal. Det er dette de snakker om, grensene før 1967. Da snakker de altså om det som skjedde i 1947. Staten Israel var ikke proklamert, men FN gikk inn for å opprette staten i 1947.
Og når Israel proklamerte staten i 1948, hva skjedde da? Da gikk 6 av nasjonene omkring til krig mot Israel. Og dette lille landet, vi skal huske på, de kom ut ifra konsentrasjonsleirene, og det var disse jøder som var utmattet etter all den lidelse de hadde gått igjennom, som skulle forsvare landet i 1948. Og det interessante er jo det at når du tenker på at Israel hadde ikke noe større våpenmakt. De kjempet i 1948, fra 15. mai, de proklamerte staten 48, 14. mai, men den 15. mai så var det full mobilisering og krig fra landene omkring. Og på forunderlig vis så fikk hele verden se at det året som fulgte, hvor det var mer eller mindre krig og trefninger, så befestet Israel sin posisjon. Hva viste det? Jo, det viste at Gud sto bak sine løfter til dette folket. Tiden var inne da. Hvis vi går fram til 1967, så ser vi denne berømmelige seksdagerskrigen. Da tar Israel tilbake Judea og Samaria. De tar tilbake området her oppe på Golan, og de presser Egypt og tar hele Sinai-halvøya. Det var et mektig vitnesbyrd, den krigen som varte bare 6 dager i 1967. Så alt det du ser med rødt her, det er det som Israel tok da i 1967. En mektig vitnesbyrd, og denne krigen i 67 står jo som et vitnesbyrd om at Israel, de hadde ikke Gud stått bak dem den gang, så hadde de aldri klart å stå imot det enorme presset. Vi skal også legge merke til at der er noen knagger å henge på. For det er 4 viktige ting når det gjelder Israel. Det ene er det Gud har tatt ut dette folket, helt spesielt. Og hvis du går til 5. Mosebok, det 7. kapittel, fra vers 6 til 9, så står det: «Deg har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden til å være hans eiendomsfolk.» Og så sier han, ikke fordi det var større enn alle andre folk, for at Herren behager dere, så han utvalgte dere, for dere er de minste av alle folkene. Men fordi Herren ville holde en ed, og han var trofast mot fedrene. Og hvem er fedrene i Bibelen? Det er Abraham, det er Isak, og det er Jakob. Det er det ene. Så taler Bibelen videre om 2 ganger skulle dette folket ut av landet. Den ene gangen var det når de ble ført til Babel. Og i Babel hadde de fått konkret beskjed om de skulle være der, hvor lenge da? I 70 år. Og så står det om Daniel. Hva gjorde Daniel? Han ga akt i bøkene og gransket i skriftene. Og Daniel skjønte at når det 70 året nærmer seg, så skulle det skje et under. Og mot alle odds så vekker Gud kong Kyros ånd. Og så sier plutselig kong Kyros, når det 70 året gikk inn: «Dere jøder som vil, kan få lov til å vende tilbake.» Og hva skjedde da? Jo, der står: de kunne ikke synge Sions sanger, og de hadde hengt harpene på veggen. Men da kongebudet kom, at de kunne vende tilbake, hva skjedde da? Da tok de ned harpene, og så vendte de med glede tilbake til Israel. Den andre gangen de skulle ut av landet, det talte Jesus om. Og Jesus, han står der på Oljeberget. Han ser utover denne flotte byen. Og når han står der og ser utover byen, så kjente Jesus noe av vemodet. Og så sier Jesus: «Hvor gjerne jeg ville samle dere, like en høne samler sine kyllinger under sine vinger, men dere vil ikke.» Og så taler Jesus om hvordan de skulle spredes over hele verden. Og så har du det tredje som er viktig å løfte fram når vi er inne på dette med Israel. Gud skal samle det igjen.
Og hvordan skal han samle dem? Jo, han sier her i Jeremias det 16. kapittel, så sier han, først sender han fiskerne. Og fiskerne står som et bilde for sionismen. Lengselen, drømmen om landet, den har levd i jødene når de var ute der i diasporaen, spredt over hele verden. Så hadde de drømmen og lengselen om folket, om å kunne vende tilbake som folk til landet. Og derfor sa de når de var der ute i diasporaen, neste år, sa de, i Jerusalem. Og da, når ikke det går å lokke de med fiskerne, så står det videre der i Jeremia 16, da sender Gud jegerne. Og jegerne er et bilde på antisemittismen. Og vi ser hvordan antisemittismen opp igjennom har gjort det vanskelig for jødene. Vi ser, når vi ser på jødenes historie med pogromene, altså de veldige forfølgelsene av dette folket, hvor de hadde det vanskelig og ble fortrengt i land etter land. Men så ser vi at jegerne, antisemittismen, har vært med og så jaget de tilbake. Og så har du det fjerde, og det er det som er viktig. De skal tilbake til landet, for der i landet skal Gud åpenbare seg for dette folket. Og det er noe av det som gjør dette landet og dette folket så spesielt. Hadde ikke Gud stått bak dette folket, så hadde de vært radert bort. Derfor er det så mange løfter og mange forbilder i Bibelen på dette folket. Jonas er jo et veldig bilde på Israel. Jonas fikk et oppdrag. Han skulle gå til Ninive. Det var jødene som fikk misjonsoppdraget. Vi vet jødene. Jonas sviktet. Han gikk ombord i båten for å flykte motsatt vei mot Spania. Og så kjenner du også til at jødene sviktet misjonsoppdraget. Jonas ble kastet i havet, og jødene har vært kastet i folkehavet. Jonas ble slukt av fisken, og mange land og nasjoner har slukt jødene. Men fisken klarte ikke å fortære Jonas. Ingen land og nasjoner har klart å fortære jødene. Og så finner du det interessante. På Guds befaling så ble Jonas spyttet og kastet opp på land på Guds befaling. Og det var på Guds befaling staten Israel ble proklamert den 14. mai 1948. Og det interessante er jo det når du leser Jesaja-boken. For Jesaja-boken, det er Bibelen i miniatyr. Du har 66 kapitler i Jesaja. De 39 første kapitlene i Jesaja, de kalles domsboken, i møte dom. Men de 27 siste kapitlene i Jesaja, de taler om trøst. Og det er interessante når du leser det 66. kapittel i Jesaja. Når Ben Gurion, Israels første statsminister, proklamerte staten den 14. mai, jeg har stått der i denne Independent Hall, altså denne uavhengighetshallen i Tel Aviv. Når han hadde proklamert staten, så siterte han Jesaja 66. Hvem har hørt slikt? Hvem har sett slikt? Kommer et land til verden på en dag? Og det var jo det som skjedde akkurat bokstavelig den 14. mai 1948. Mange har sagt at Israel aldri kom til å gjenoppstå som nasjon. Men da er det godt å vite at det Gud sier, det står han bak med et ja og med et amen. Hvis vi ser litt videre på plansjene, så vil du legge merke til at i 1993 så fikk vi denne berømmelige Oslo-avtalen. Og jeg vil spørre, hvorfor var det Oslo ble plukket ut? Norge ble plukket ut til å forhandle fram en avtale. Det var fordi at Norge var det mest nøytrale landet i hele Europa når det gjaldt Midtøsten.
Og det som vi ser her av kartet, så ser du hvordan sted etter sted med Hebron, Betlehem, Ramallah, Nablus, Tullikem, Genin og så videre, pluss mange, mange andre steder, der har jødene blitt fortrengt. Og hva er det vi da skjønner? Jo, Oslo-avtalen den går ut på at Israel skal oppgi hele Judea og Samaria, som du ser her. Det som populært kalles Vestbredden, sammen med Gaza. Og så skal de få en palestinsk stat. Men det vi ser fra disse områdene i dag, hvor Israel har gitt ifra seg Gaza her, og de områdene, så vet du Gaza ble gitt til Judas stamme, og hvis ikke jødene kunne bo i Gaza, så kan de liksom ikke bo noen steder. For det er jødene som har opparbeidet Gaza, og gjorde det til det mest økologiske jordbruket i hele Israel. Det som er veldig alvorlig, som du ser her på plansjen, det er hvis Israel, der skal opprettes en palestinsk stat inni dette lille landet, så vil det være slik at hvis Israel skulle gå inn da i disse områdene til en palestinsk stat for å rydde opp, så kan alle de andre landene komme til unnsetning, for da kunne de si at Israel krenker et annet lands territoriale grenser. Det er noe av det som gjør situasjonen så veldig vanskelig i dag i Israel og for dette landet. Det er bondefanget, og som du ser her av plansjen, alt det med grønt er det som de mener er okkuperte områder. Men her du ser på plansjen, Judea og Samaria, dette er hjertet av Israel. 90% av alle stedsnavnene i Bibelen er hentet fra Judea og Samaria. Det er klart djevelen ønsker at disse områdene skal være jøderene. Men jødene er kommet tilbake til landet, og de er kommet tilbake for å bli. Og når det er Gud som har ført dem tilbake, og de er der i landet, og Gud har sagt, der i landet skal jeg velsigne dem. Hvis vi går til Amos, det er jo en veldig interessant profet, profeten Amos. Og profeten Amos, han løfter fram en side som er svært interessant når vi leser det siste kapitlet i Amos, det 9. kapittel, så sier han slik, se, sier han, dager kommer, sier Herren, da den som pløyer skal nå igjen den som høster. Den som tråkker vindrøer skal nå igjen den som kaster ut sæden. Og fjellene skal dryppe most, og alle haugene skal flyte over. Jeg, sier Herren, vil gjøre ende på mitt folk Israels fangenskap. De skal bygge opp igjen de ødelagte byene, bo der, plante vingårder, drikke deres vin, og de skal dyrke opp hager og ete deres frukt. Og så kommer det i det siste verset i Amos, det 9. kapittel og vers 15. Jeg vil plante dem i deres land. De skal aldri mer bli rykket opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Hva er det vi opplever i dag i Israel? Ifra Golan og ned til Eilat. Disse 55 milene som Israel er ifra toppen til bunnen. Så dyrkes det, og så høstes det i dag 12 ganger i dette landet, ifra nord til sør. I dette landet har Gud sagt, der i landet skal jeg velsigne dere. Og så er det mange som sier, ja, men sier de, jødene må først bli frelst, og så skal de få landet. Nei, de skal først komme tilbake til landet, og der i landet skal Gud åpenbare seg for dette folket. Og det er jo noe av det som gjør dette så interessant, for det er jødene som stadfester Bibelen. Kongen av Prøysen, han stilte spørsmål til en av sine hoffprester. Så sier denne kongen av Prøysen, kan du, sier han til en av sine hoffprester, gi meg ett bevis på at Bibelen er sann? Da svarer denne hoffpresten, jøden, deres majestet. Dette folket har vært ute i diasporaen, ute i landflyktighet, i over 2000 år,
Og så har Gud nå dratt de tilbake, og de er kommet tilbake til landet for å bli. Og de skal aldri mer ut av landet. Der i landet skal Gud velsigne de, der skal dyrke opp landet, og som han sier i Esekiel 36, dette landet, det skal bli som Edens hage. Og det er jo det vi ser når vi kommer ned i dag til Israel, så ser vi hvordan de har dyrket opp landet. Det er fruktbart, og Israel er i dag ledende på de fleste områder. Derfor vil jeg avslutte med hva det står i Salme 121, vers 4. Se, han sover ikke og slumrer ikke, Israels vokter. Amen. Hvilken dag det blir, Jesus kommer snart, henter oss fra jord, vi som gikk i Jesus spor. Jeg fylles nå av fred og himmelsk harmoni. Jeg som før var trett, er i blodet nå gjort fri. Snart igjen henter oss til himmelen, hvor han selv bor. Vil du bli med dit, min venn, må du møte frelseren, Jesus Guds sønn. Når motgang møter meg, og jeg prøves på min vei, ingen utvei jeg kan se, og det kjennes tungt å be. Da roper jeg på deg, kjære Jesus, hjelp nå meg. Løs meg i min ånd, fri fra lenker og hvert bånd. Jesus kommer snart igjen, henter oss til himmelen, hvor han selv bor. Vil du bli med dit, min venn, må du møte frelseren, Jesus Guds sønn. Ja, Jesus kommer snart igjen, henter oss til himmelen, hvor han selv bor. Say